Det som egentlig skjedde var vel at vi stoppet på toppen av et skar. Så tok jeg veien først. Kim Huse som fotograferte på meg, han kjørte etter meg. Så jeg vet ikke helt om han utløste raset eller hva som skjedde, men han merket i hvert fall raset mye før. Da. Så han prøvde å skrike på meg, men jeg hadde hatt hele pakka, så jeg hørte vel egentlig ingenting. Så jeg som heter Hanne som prøvde å vinke meg til siden. Jeg snudde meg så fort jeg kunne for å sjekke hva det var, og da var alt raset temmelig nært liksom. Da prøvde jeg å dra inn til siden så fort som mulig, men så ble jeg tatt, og så kom bare hele raset etter, så jeg ble slengt over noen steiner nedover og kom litt under raset i en 10-15 meter.